Zoom, Land of the Dead. George A. Romero heter han fyren som jeg ikke kom på navnet I sted. Zombiekongen. Men ja, Land of the Dead kom etter at de pustet liv I den, den filmserien igjen med det som vel var remaken av Dawn of the Dead. Jeg synes ikke Land of the Dead så verst, altså. Den har jo fantastisk gore, og det mest, mens budsjettet fortsatt var høyt, det gikk litt ned til den Island of the Dead, eller hva nå de resten av filmen het. 12 Monkeys, en skikkelig brain scratcher, eller hva man kan si. Det for lenge siden jeg har sett den. Jeg har ikke sett den I liksom voksen alder, men jeg anerkjenner at den har noen kvaliteter, ja. Naboer. Ja, den med godeste, godeste... Han som står baki der, Kristoffer Joner. Den her litt sånn halvforskrudd. Ja, den jeg synes den ganske kul, egentlig. Liker alt som en norsk skrekk. Hostage. Feil vei, jeg gitt. Fy av meg. Det med han, Bruce Willis. Vet du om du fikk meg av det? Jeg så ikke på kamera. Det en greie nok, thriller-aktig greie. Ikke noe sånn spesielt. Fritt vilt. En av de første norske skrekkfilmer I nyere tid hadde cirka like høyt markedsføringsbudsjett som ellers budsjett. Jeg må si at dessverre synes jeg Fritt Vilt 2 den beste av Fritt Vilt-filmer, og den regissert av en svenske, så Skjerpings norske regissører. Det Roar Uthaug som har laget akkurat den der da. Jeg var kanskje litt I opposisjon når jeg så den første gang for mange år siden, så jeg vet ikke helt hva det synes nå. Darkness, den der faktisk fake, det en sånn dritt som jeg kjøpte et sted det også. Den, se på den dårlige versjonen der da. Den fortjener ikke å være I listen. Den fortjener ikke å være der engang. Vi tar den bort, men Darkness, jeg liker den, den har noen creepy øyeblikk og ganske mørk egentlig. Så, The Unnameable, og The Unnameable Returns. Ok, litt kjipt av meg å vise deg coveret, for da ser du hvordan monsteret ser ut. Det en film om et monster som Unnameable, som du ser der H.P. Lovecraft. De der har utrolig bra gore og blod og sånne effekter. Ja, hvis du liker litt sånn, hvis du vil fordype deg I skrekk-sjangeren, så det kanskje et par du vil sjekke ut. Så går vi rett over på Hostel part 2. Ja, ja jeg liker for så vidt Hostel både 1 og 2, og det en 3 år, ikke sant? Men 1 og 2 vel kanskje best. De har noen nastige scener. Du vet jeg, Roth. Fredag den 13. Ja. Special Edition må jeg skammelig si at jeg ikke har sett. Det jo helt grusomt. Det for at den der zone 1, og I en lang tid hadde jeg ikke noen måte å få spilt zone 1 på, så det har bare aldri blitt at jeg har sett den. Her vi nok en sånn pakke med flere. Beyond Reanimator, jeg sa jo det at jeg synes jeg elsker Reanimator-filmer. Alle tre dritkule. Reanimator, Bride of Reanimator og Beyond Reanimator. Elsker alle sammen. Og så The Legion of the Dead. Ah, det noe størselige greier som jeg ikke husker. Jeg husker at jeg hadde sett, men jeg husker ikke en dritt fra han. Slash, den ikke så verst. Det det kommer på en sånn liten gal, og så det noe... Ja, etter at jeg husker ikke så godt, jeg. Det den ikke så ille. Frailty. Den... Jeg husker at jeg så via TV-1000 en gang for lenge siden, og så skaffet jeg meg bare på DVD. Den ganske sånn disturbing på noen måter. Jeg liker den relativt godt, selv om det lenge siden jeg har sett den nå. Virus. Oh, man. Da må jeg dra ut og se litt på. Ja, det ja, der ja. From the maker of Aliens and Terminator 2. Det det. Det han som hadde... Han som laget, sto for effektene på de filmene, har også effektene her, og det fantastisk kule, creepy effekter. Hvis du ikke har noe imot sånn litt cheesy filmer, og hvis du har noe imot det, så vet jeg ikke hvorfor du gidder å se på filmen I hele tatt, men jeg synes du burde sjekke ut den der. The Cell, det var yndlingsfilmen min I en årrekke. Det en skikkelig sånn mindfuck-aktig, crazy greie med Jennifer Lopez, når de virkelig prøvde å pushe ut til å bli filmstjerne. De lykkes vel sånn halvveis. The Cell I hvert fall en veldig kul film, som husker ikke hva han
Tarin Singh eller något sånt nå heter han regissören tror jag. Den har mycket crazy visuals så och den är lite creepy. Den borde checka ut. Horror movies. Okej, okay, då får vi dra ut och se vad var det för nå. Kan vi se här. Okej, okay, här med en dramatisk jag har sett så väldigt många. Jag har faktiskt bara sett Dolly Dearest som är en slags mycket mycket dåligare version av Chucky. Ja, Inner Sanctum. Jag föredrar på mig att det inte är så väldigt skräck så ja, det är den jag sett på dig. Här har vi vet du Final Destination 1. Gode minner, väldigt gode minner. Så den på kino utan att vita en dritt. Det var en av mina favoriter och en av de filmer jag ägde på TV:n väldigt tidigt. Jag har sett den där så många gånger så har den jagat mig mycket kul då. Det är väldigt sånt koselig I starten. Väldigt kule kills. För sörnas det med sig igen snart. Eller på någon gång sen nästan en gång ja. Night of the Living Dead. Ja, den huskar inte. Kan man bara här? Ah, ja, det är George Romero ja. Gammal, gammal, uöppnad. Den har jag inte sett. Eller du kanske har sett den på en eller annan tillställning eller sånt nå. Nej, jag husker inte helt. They Live. Ja. Det är väl han godaste Carpenter, John Carpenter. Den var lite annorlunda än jag var förberedd på när jag såg den, så jag likte inte så gott, men den har ju den här I've come to kick ass and chew bubble gum and I'm all out of gum som var god vän Duke Nukem, sa I Duke Nukem 3D, bara att han ser den lite annorlunda I den här, men det är där Duke Nukem har det fra, I alla fall. The Dentist 2, ja. Ja, The Dentist 1 och 2. Det var jo lite som jag hade förväntningar och sett det coveren när jag var liten och så då jag var liten och så såg jag en I lite mer uppvuxet tillstånd och ja, de har sina kule ting och Corbin Burnson som jag pratade om som spelade I den där Tomorrow Man spelar I den här. Det är ju kanske värt att checka ut hvis du liker hvis du är stor fan av skräck. Hostel. Den pratade om Hostel 2 I stad. Robert Rodriguez ser inte mer än den. Arlington Road. Det är inte skräck, det är mer thrilleraktig. Det är en film som är inte helt det du tror, och cirka mer än det. Night Watch, det är en av de nog några doser filma. Väldigt mycket våldsamma effekter, högt budget. Det är Timur Bekmambetov som har regisserat Wanted, som är en av mina actionfavoriter. Den här lagde han väl för Wanted. Den här och så är det en till och så ska det komma en avslutande nog några doser eller ja, avslutande film I alla fall. Hellboy, ja. Den liker jeg ganske godt, som jeg kanskje synes toeren enda kulere. Litt spesiell superheltfilm, før superheltfilm var den store greia der I dag. Ok, Skrik, ja, og Skrik 3. Jeg tror jeg har Skrik 2 et eller annet sted også, men tydeligvis ikke her. Du får det ikke så veldig mye mer klassisk I nyere tid enn Skrik, altså. Jeg synes Skrik en stor klassiker. Skrik 2 nesten like god, og Skrik 3 litt annerledes, men den fortsatt ganske kul. Og Skrik 4 jagger meg ganske kul igjen nå. Så det jo ganske kult. Ganske kult. Herregud, altså, ordforholdet mitt jo helt på trynet. Way of the Gun har jeg ikke sett. Shaolin Soccer, derimot. Den morsom. Det samme som har regissert og skrivet den. Kung Fu Hustle. Shaolin Soccer, samma fyren, Steven Chow. Så hvis du liker Kung Fu Hustle, så vil du nok like Shaolin Soccer. Her vi sniket med seg noe som ikke en film, men en ganske morsom sitcom. Seinfeld sesong 5. Takk, Paul. Fikk den der. Robocop-trilogien. Ok, her har vi en sånn steep decline I kvalitet. En en fantastisk klassiker. Toeren, fortsatt veldig kul på mange måter. Treeren. PG-13, men ikke så ille da, men ja, det skal du se en Robocop-film, så det den første som gjelder. Robocop så dritkul, ass. Kaliber 45, ja, det Mila Jovovich, en slags action-aktig ting, dårlig, lavt budsjett, ikke noe spesielt kul, skip den. The Toolbox Murders, det Toby Hooper, hvis jeg ikke husker helt feil, som har lagd blant annet Motorsågmassakeren. Toolbox Murders. Ganske grusom, fornøyelig liten skrekksak. Taken. Jeg må si jeg elsker Taken. Den kom rett ut av ingensteds og blåste det stygge trynet mitt rett av hodeskallen min. Selv om det ikke engang R-rated. Og så kom 2-3 og ja,
gjorde sitt for å prøve å ødelegge. Men altså, jeg la det bare som at, eller altså, jeg bare la være å se det, og så ser jeg heller bare Taken 1 igjen og igjen og igjen. Og her vi på Halloween 6, ja. Så skal jeg sjekke om det var den, om det stemmer at jeg sa maska. Yep, Halloween 6-maska som jeg puttet på 4-eren. Mange hater veldig på Halloween 6 fordi den bringer inn noe sånn litt crazy greier som jeg helt enig ikke noe kult i det hele tatt. Men jeg synes fortsatt at den på mange måter underholdende og kul. Og så ser endelig Michael Myers ganske kul ut igjen. Han ser forferdelig teit ut i 4-eren og 5-eren. Så jeg synes ikke det så gærlig egentlig. La den rette komme inn. Fantastisk svensk skrekkdrama. En favoritt av mine. The Others. Du skal ikke ligge ned. Ja, The Others kom jo etter den sjette sansen. Skal ikke si så mye annet enn at twists var the big thing der. Ikke verst, noen veldig creepy scener, men ikke så bra som den. Ikke at de har noen ting med hverandre å gjøre, men den sjette sansen, damn boy, den jo bare veldig, veldig kul, og på et punkt faktisk ganske rørende. Jeg tuller ikke. Jeg skal snakke om den litt nærmere senere. Pet Sematary har den skummeleste scenen jeg vet om, som den eneste gangen jeg har sett på film og blitt stiv av skrekk. Var ikke forberedt på det. For de som ikke vet hva jeg snakker om, så kan jeg si Zelda. Kommer remake av den snart. Jeg gleder meg veldig. Finns en toer, regissert av den samme, som en dame. Ikke så veldig vanlig i den sjangeren på den tiden i hvert fall. Begynner å bli vanligere nå. Hun greide seg veldig bra på Pet Sematary. Ikke så bra på toeren, til tross for at hun har med seg Edward Furlong av Terminator 2 fame. Dead Birds. Er det den som litt sånn bestemaktig skrekk? Jeg tror det. Den, ja, den har jo noen kule visuals og litt sånn kul, men det ikke noe klassiker. The Boneyard. Ok, skal vi se. Hvilken var det? Ja, dette noe jeg og Marius, broren min, så en eller annen gang. Bare kjøpte uten å nesten vite en dritt. Altså, når du har liksom kommentarer fra Sex Gore Mutants, some of the best summer creations you will ever see. Ja, altså den hadde for så vidt noen kule visuals og noe bra sminke og effekter og sånn. Men jeg vil ikke kalle den klassiker. Da var vi på, ja, John Carpenter presenterer Vampires Los Muertos. Det en oppfølger til Vampires, som var en sjokk, en vampyrfilm. Den her har han godeste John Bon Jovi av alle folk, og jeg liker den faktisk ganske godt. The People Under the Stairs, Wes Craven, likte jeg ikke så godt som jeg hadde håpt, som jeg synes var litt synd. Men lurer på meg om å se den igjen, for jeg har sett at veldig mange folk sier at de synes den er så bra. Alpha Force, det en av de der 25 DVD-ene med PlayStation 2, har ikke sett den, kommer ikke til å se den, tror jeg. X-Files, det ikke film, men det en fantastisk serie. Så har vi The Whole 10 Yards, som er oppfølgeren til The Whole 9 Yards, som het noe annet på norsk, men jeg selvfølgelig ikke husker. Eneren har jeg sett veldig mange ganger, toeren har jeg vel bare sett den ene gangen. Ikke at den dårlig, altså, men det føles veldig sånn at jeg har liksom, ja, de har bare, vi må lage en toer, og så bare, vi har med noen av det samme, da. Bruce Willis, blant annet, Michael Clark Duncan, Chandler, holdt jeg på å si, Matthew Perry. Ja. Bark, noen av de der 25-firma, ganske, ikke sett den. Hostage, men norsk var det ikke det den jeg hadde. Jo, jeg har vist to versjoner av den nå, to eksemplarer av den nå. Ja, trenger ikke å prate mer om den. Ok, vet du hva? Nå vi faktisk på den siste bunken. Av de bunkene så har vi den og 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 den. Nei, det ikke en bunke. Vi begynner bare rett på. Kan vi se. Drengerne fra Angora, det en dansk serie som broren min drev å holde på. Litt snodig, men litt morsom. Og så har vi Mortal Kombat. Her er det Mortal Kombat 1 og 2. Walmart, ja. Ja, kjøpte i USA, ja. Sånn igjen. Mortal Kombat-firma. Mange vil nok si at de utrolig dårlige. Og ja, på noen måter så de jo det. Elsker spillet, da. Elsker. Big Daddy, en av mine Adam Sandler-favoritter. Der den ikke så utrolig irriterende og «Jeg er ikke sånn ansiktsuttrykk hele tiden nå!» Så den burde du kanskje sjekke ut. iRobot. Den
Den en av de filmer som har den kvaliteten at hvis den går på TV og jeg bare switcher innom, så bare må jeg se hele filmen ferdig, for fy flate, den så underholdende. Veldig kul faktisk. Indiana Jones and the Temple of Doom. Ja, ja det den altså. Den, som sagt, jeg husker ikke så veldig forskjell på Indiana Jones-filmer, men jeg liker alle tre, jeg vet bare ikke hvilken jeg liker best. Time Cop 1 og 2. Time Cop, vet du. Den dritkul. Time Cop 2. Den drit. Faktisk drit, men Time Cop med Van Damme, den burde absolutt sjekke ut. Det godsaker. Og Fight Club snakker om godsaker. Mange synes at den godsaker. Jeg synes at den godsaker jeg også. Ja, den, du vet, mange folk fikk jo en sånn oppvåkning da og med den. Og ja, jeg har ikke så mye å si på om den på stående fot. Så har vi Grindhouse, Planet Terror. Ikke så kul som jeg hadde håpet, men da var jeg på en veldig sånn Robert Rodriguez high, holdt jeg på å si. Så jeg var veldig sånn der, åh, den er sikkert den kuleste jeg noen gang har sett. Og så var den ikke så kul, men jeg lurer på om å se den igjen. Nyere tid. Soul Survivors, Crap i Crap. Ja, jeg har ikke noe, jeg gidder ikke å si noe mer om den. Castle Freak, det en lavbudsjett, litt ukjent film kanskje, med den fantastiske Jeffrey Combs. Jeg må si, jeg synes denne var veldig koselig. Det handler om en Castle Freak. Close Your Eyes har jeg dessverre aldri fått sett. Tre Extremes. Ja, den har jeg sett en gang i tida. Ja. Det var jeg kjøpte den i USA. Den har noen sånne asiatiske, korte filmer. Ingen av dem sånn veldig kule, egentlig. Lost Highway, den har jeg ikke sett. Altered, den kjøpte jeg også i USA. Skikkelig bare størselige greier. The Cave, jeg husker nesten ingenting. Jo, ja, den vel ikke så verst. Jeg likevel ikke så veldig stor fan. Otis, en sånn slags skrekkomediegreie. Synes ikke den var noe kul. Botched, synes heller ikke den var noe kul. Husker veldig lite, bare husker at jeg ikke likte den. Rest Stop, det var det noe gærlig med en sånn, jeg tror ikke vi har sett den. Heartland Ghost, hva det for noe? Her det mye greier. Ja, ja, den har jeg ikke sett. Tror jeg, den må jeg sjekke etterpå. LA Confidential, den har jeg ikke sett. Under the Giant, det en film om han wrestling-fyren som var veldig diger. The Ice Harvest, heller ikke sett. Gridirion Gang, derimot, den har jeg sett. Og den synes jeg faktisk ganske kul, egentlig. Eller, ganske kul igjen. The Rock, tidlig i karrieren hans. Det en sånn der sportsfilm som funker, og du får litt sånn der, ja, du vil at det skal lykkes, og så håper jeg at det skjer også. Ja. Bad Boys og Bad Boys 2. Ja, ikke get me started på det utrolig idiotiske Michael Bay-hatet som florerer rundt på nett. Det ikke måte på hvor dårlig de synes at Michael Bay sin Transformers-filmer Jeg synes de veldig underholdende, personlig, så jeg vet da svarte hva folk prater om. Bad Boys 1 og 2. Bad Boys 2 kanskje den beste, synes jeg. Det bare så utrolig fornøyelig action, og brutalt, og banning, og det ikke måte på, og de lange. Kanskje litt lange, men veldig underholdende og kule. The Faculty var jeg vel innom i sted. The Untouchables. Husker jeg ikke om jeg har sett. Og Pi har jeg heller ikke sett. For det her den siste bunken som med masse det som jeg ikke har sett. Ja, ok, så da var vi jo... Ja... I flate det alt der igjen, vet du. I'm a lord. Alright. Ja, jeg tilbake. Nesten ferdig. Jeg ble nesten ferdig i sted. Det faktisk bare tull. Jeg ikke nesten ferdig i det hele tatt. Har dritmange filmer igjen, så la oss bare... Fortsette. Da går vi rett på den bunken her. Her ser du at jeg har samlet noen spill. Ding, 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 ding! Fantastisk spill. Faktisk ganske kult det også. Det også et spill som ikke mitt. Men så, Demolition Man, ja. Den. Sylvester Stallone og Wesley Snipes. Det en slags framtidsaktig action sci-fi film som faktisk skikkelig kul. Så hvis du ikke har sett den, så bare få tak i noe sen. Neste har vi en X-Files-sesong. Også Metro. Det en film med han godeste. Eddie Murphy. En actionfilm. Jeg faktisk usikker på om jeg har sett den ferdig. Jeg lånte den av en venn for lenge siden. Har enda ikke fått sett den. Nå! No. Det en slags kannibalaktig skrekkfilm som, ja, den litt lavbudsjett, men den ikke så verst.
Funny Games, den ganske spesiell. Den også spesiell fordi at regissøren har lagd en version på tysk, og så noen år senere lagd den en helt lik version på amerikansk. Begge to kule. Diamond, den har jeg ikke sett. Star Trek, den liker jeg godt. Jeg ikke sånn veldig stor fan av hverken Star Trek eller Star Wars, men jeg har ikke sett særlig på serien Star Trek. Men jeg må si, jeg synes de lykkes ganske godt med de nye filmene der. Den tredje kanskje den svakste. Kanskje jeg synes Thor den beste. Ja, Horton Hears a Who, det en personlig favoritt animasjonsfilm of mine. Legend of Bagger Vance, det var en av de billige drittfilmer som jeg bare fikk. Har ikke sett den. The Green Dragon, Green Dragon. Har ikke sett den heller. Solaris, med han kjekke George Clooney. Jeg må si, jeg synes den var så innmari kjedelig. Jeg tror jeg forventet feil ting. Jeg lenge siden jeg så den, men ja, jeg har ikke lyst til å se den igjen. Kanskje se originalen. Donnie Brasco, den nevnte jeg vel. En mafia-film med han der, med Bart, Johnny Depp og Al Pacino. Al Pacino, han har spilt i en mafia-film før, kan du si. Det en av de jeg liker skikkelig godt av mafia-filmer. Touch and Go, ikke sett. Road Trip, kom i kjølvannet av American Pie. Ganske koselig med sånn raunchy sex-humor. Men ja, jeg må også si at jeg liker den egentlig. Og så har vi her Ringenes Herre 2 Tårn, den ligger opp ned, men ja. Jeg liker Ringenes Herre-filmer veldig godt. Jeg klassikere, no doubt. Men jeg foretrekker den første. Men de to andre slett ikke verst gjelder da. Så har vi München, som jeg heller dessverre ikke har sett. Ok, andre bunke her. Da begynner vi. Skal vi se. Nei. Transporter og Crank. Nei, vet du noe, det jo Blu-rayer. Og så heter det HD-DVD-er faktisk. Har du hørt om HD-DVD før? Det var det formatet som tappte mot Blu-ray. Men det ikke det vi skal gå inn nå. Bort med dem. Men her, XXX 2. Vet du hva? Jeg synes XXX 2 far superior til den første filmen, for den synes jeg var ganske kjedelig. Toren synes jeg var, ja, jeg likte den. Lone Hero, det en sånn western-indianer-greier. Det ikke så mye med å si om den, ass. Den var, du ser, den lille der. Da var han på den der pakka med 25 filmer. Hard to Kill, det jo en film med Steven Seagal. Den digre, feite douchebaggen. Hard to Kill vel en av hans beste filmer. Det var før han fikk et så utrolig oppblåst ego. Han var ikke så rent litt oppblåst da heller, men ikke så gære i hvert fall. Anti-Body, den har jeg ikke sett. Ding ding. Freddy vs. Jason, en av mine skrekkfavoritter. Den har masse kule Jason-ting, masse kule Freddy-ting. Ungdommer som blir drept. Det koselig. Det litt forskruddet. Evil Ed. Tror jeg svensk. Det en splatterfilm. Litt snodig, men ja, fornøyelig. Dead Heat en film med Kiefer Sutherland om en fyr som skal unnskjøpe noe mafia-greier eller etter noe sånt nå. Afia. Aladdin. Kanskje, det vel min Disney-favoritt. Jeg elsker Aladdin. Veldig mye på grunn av den norske dubbinga av Genie, som nå den beste dubbinga vi noen gang har sett i norsk dubbehistorie. Hard Rain. Det vel også en thriller-action-film under slag. Det den jeg tenker at det er det ikke det? Ja, Morgan Freeman, Christian Slater. Jo ja, kanskje ikke noe jeg ville løpt på kino og sett. Ikke at den går på kino heller, men den jo verdt å få med seg hvis du liker sånne thriller-action-aktige greier. Valentine, skrekkfilm. Ja, jeg synes ikke den er så gærlig, men den liksom, den midt på treet-ish. Creator, den har jeg ikke sett. Det en gammel rare greier. Norbit, nok en gang så spiller jo her Eddie Murphy en sånn veldig annerledes. Han spiller vel en ung tenåring eller noen sånne lignende greier. Jeg synes ikke den så forferdelig morsom. Det faktisk en av de, jeg fikk dårlig kritikk, og jeg må si jeg faktisk enig. Lagt på vei i hvert fall. Relative Values. Nei, den har jeg ikke sett. The Black Hole viste seg å være så utrolig lavt budsjett at jeg begynte, men jeg gadd ikke å komme så veldig langt. Rush Hour 3. Jeg liker Rush Hour-filmer. Jeg liker den snappy dialogen, slossinga, kreativ koreografi.
Ja, jeg har ikke sett dem nylig nok til å kunne si noe om hvilke filmer jeg liker best og sånn. Desperate Measures ble jeg litt skuffet over. Jeg trodde det var noe annet enn det egentlig viste seg å være. Det en ganske sånn standard thrilleraktig greie. Og her, over på det klassisk, du får det ikke stort mer klassisk, Frankenstein. Ja, veldig gammel, kunne jo vært kulere, ikke så verst, men jeg ikke så stor fan av veldig gamle filmer, ass. Sorry. Men jo, den hadde jo kvaliteter, jeg skjønner at den var en big deal når den kom. Public Enemies. Den filmen der ble litt sånn forbigått i stillhet, det jo Johnny Depp og ganske stort budsjett og sånn, men... Jeg vet ikke, ass, det et eller annet som skurrer med den. Den ikke så verst, men... Det sånn film som man forstår hvorfor den ble forbigått i stillhet, på en måte. Cradle to the Grave. Ja, det var mens Jet Li var hot shit. Det vel med DMX også, tror jeg. Dessverre det en sånn rar greie med at Jet Li slåss med en hånd i lomma som bare tar lufta ut av ballongen på mange av slåsskampene. Jeg vet ikke hva som greia. Jeg synes det var skuffende, husker jeg. Men den har noen kule ting, da. Det ikke... Det sånn... Det skulle vært så mye kulere. Men her, Transporter 1 og 2... Det jo underholdende actionfilmer, og Jason Statham jo veldig, veldig passiv, veldig bra til den. Den blussa vel litt ekstra liv i den type filmsjanger når den kom. Hodejegerne, knakende god norsk ja, spenningstriller, basert på Jon Esbø. Aksel Hennie med parrykk. What can you say? Bad Boy, det en sånn med han der Dennis Leary, tror jeg, og Elizabeth Hurley. Jeg husker at jeg så den, men den veldig sånn... Den ikke direkte dårlig, men den ganske uinteressant. Alarm i stasjon 3, den har jeg ikke sett, fordi at det høres rett og slett så kjedelig ut. Den var med på den pakka, forresten. Ok, skal vi se hvor mange til vi rekker her, da. Nei, men se på her, du. Husker du jeg pratet om Very Bad Things? Sånn ser coveret på den ut. Den var på sommerfilmlista mi. Den... den burde sjekke ut. Cabin Fever. Eli Roth. Om et fælt kjøttetende virus som folk får når jeg på en hytte. Ja, ganske god stemning. Husker jeg fikk den til jul en gang. Jeg og Mari så den på... Var det på julaften? På kvelden der? Det var koselig. Og så her, Jack Brooks Monster Slayer. Den må jeg bare ta frem og vise deg. Det en film som ikke for alle, men som jeg elsker. Den synes jeg så kul. Så det Robert Englund spiller der. Den sånn, hvis du ikke har noe imot at det veldig tydelig at visse ting lagd med dokke. Hvis du ikke har noe imot det, så vil du digge den mest sannsynlig. Skrekkomedie. Veldig kul, rett og slett. Jackass number 2, jeg skal ikke si så veldig mye om den. Jeg synes det et eller annet med den der nostalgien med Jackass. Jeg husker veldig godt når det kom, når Jackass kom og ble et fenomen. Jeg forbinder det med litt sånn gamle minner og sånn. Det jo litt underhåndende da, de så bekymringsfri liksom, når de gamle. Jackass 2,5, det vel med en sånn ekstra ting fra Jackass 2, tror jeg. American Pie, ja. Det klassiker. Det jo, den startet jo hele den her teen sex komedie crazen som var på 2000-tallet en gang, eller var det 90-tallet, utover i 2000-tallet. Den sånn, når du ser den, så det bare sånn, ja, ok, det måtte jo bare bli en stor greie. Full pakke, det var det den sa, The Whole Nine Yards, som jeg hadde The Whole Ten Yards oppi her et eller annet sted. Den har jeg sett mange, mange ganger. Det i den lille, korte perioden, mens Matthew Perry, han var ikke var helt fucka av drugs og ikke var så innmari hverken tjukk eller tynn. Han går jo opp og ned i vektstakker rundt den perioden som den filmen her kom. Dette en god bit, vil jeg si. Den skikkelig, skikkelig underholdende. Oppdrag Nemo, og herregud, hvis ikke husker helt feil, så lånte jeg den av Synne som jeg gikk på Nansen-skolen med for veldig mange år siden. Sorry, Synne, jeg har stjert den. Hvis vi noen gang møtes, og jeg husker på det, så skal du få den igjen. Men da skal jeg prøve å få sett den først, for jeg har ikke sett den enda. Videre, Blade Trinity. Alle hater på den her, som om det var jobben deres. Jeg må si at jeg liker den ganske så godt, så sorry for at jeg er født. Slither. Det er nok en veldig god bit. Det en av mine favoritt skrekkfilmer.
en av mine favorittfilmer også, men jeg må dele opp, jeg har så mange favoritter at jeg må dele opp i genre. Freddy vs. Jason, den føler jeg at jeg har nevnt veldig mange ganger allerede. Jason Goes to Hell, a.k.a. fredagen 13.9, gikk i noen veldig kontroversielle retninger, for det var noe med at det var sønnen til regissøren, en av de første som regisserte. Ja, den på et annet selskap, så vidt jeg husker. Den gjør noe veldig crazy greier med historia. Det det jeg elsker med franchises, så det gjør ikke meg noen ting. Men den ganske mørk og veldig annerledes enn resten av filmen. Jason X, Jason T, dobbel betydning. Jason Goes to Space, det cheesy som bare det. Det ingen som nekter for det, men det en skrikende, underholdende slasher, komedie, crazy greie. Og Jason dritkul. Og hele filmen bare kjempeunderholdende. Hot Fuzz, det en av de Edgar Wright-filmer som jeg liker best. Håper det Edgar Wright. Jeg synes bare den veldig, veldig artig, liksom, og veldig underholdende. Hell in a Cell 2012. Men ja, det ikke film, så den hopper jeg rett over. How High, ja. Her har vi en artig liten morsom sak. Det skal vi se. Method Man og Red Man. Her jo en såkalt stoner-komedie, men synes ikke du trenger å være en stoner for å finne den her underholdende. Nesten litt laget som en rekke sketsjer som bare knyttet sammen. Jeg synes kjemien mellom de to så fantastisk god at den bare artig. Hvis du ikke forventer liksom Citizen Kane. Bruker alltid det som eksempel. Snatch! Olala, her hadde det samlet seg på mange godbiter, ass. Guy Ritchie, filmen etter Lock, Stock, Two Smoking Barrels. Veldig, veldig kul. Det var en av mine yndlingsfilmer i lang tid, det også. En av de første jeg hadde på DVD. Kanskje det var liksom den andre filmen jeg kjøpte på DVD eller noe sånt. Jeg har sett den så utrolig mange ganger. Hvis du ikke har sett Snatch, så må du bare slappe deg selv i trynet og så få sett den. Danny the Dog. Jet Li i god form. Jet Li, Morgan Freeman og han der godeste Bob Hoskins med God Rest His Soul. Filmen her noe fantastisk kul slåssing. Jet Li helt crazy, bananas, vill og bare slår og slår og slår. Og ja, det dritkult rett og slett. They don't make them like that anymore. The Punisher, nok en god bit her. Med Thomas Jane, altså den andre Punisher-filmen som kom. Som mange tror at den første, men Dolph Lundgren spilte Punisher aller først. Den her ble ikke helt verdensatt når den kom, men det en veldig kul revenge-film. Noe av Punisher-greiene synes jeg aldri det har fått helt ordentlig til på film, men som en kul action-film med ja, en sånn regissør som litt opptatt av å ikke bruke CGI og sånn, som egentlig synes det heit. Men den der ganske kul, så det jo greit. 300 må vel de fleste ha hørt om. Smekkende kul. Jeg begynner å gå tom for ting å si her, for jeg har så mange filmer. Men 300 har noen fantastisk kule scener, Zack Snyder på sitt beste. Og verst av alt, toeren jager meg kul ennå. Old School, sånn college-aktig film, komedie. Ja, ikke noe klassiker akkurat, men underholdende hvis du i humør til den type film. Welcome to the Jungle, nok en The Rock-film. Ganske tidlig i hans skuespillerkarriere. Den har ganske fornøyelig action, men den tar ikke så av som man hadde håpet, men jeg husker. The Mist, Stephen King, en av de bedre Stephen King-adaptationsa, så det også Frank Darabont som lagd, som jeg nevnte i stad. Den Grønne Mil og Shawshank Redemption, som Shawshank faktisk, så vidt jeg husker, nummer 1 på IMDb-lista. Men jeg synes det helt greit, for det en fantastisk film. Men ja, The One. Neste. Jeg ble helt fra meg av begeistering når jeg så den her i sin tid. Er vel ikke alt som kanskje like bra i den, men altså det som kult så kult at det blir bare kult. Skjønner du? Kult. Ja, det parallelle universer, det Jet Li slossing, det bullet time. Jeg synes det dritkult, jeg må bare si det. Vi går bare videre med en gang, ser hvor langt vi kommer. Dune. Har ikke sett. Slither nevnte jeg i stad. The Ring. Den Slither-versjonen der forresten en crappy drittversjon som jeg kjøpte et sted, billig. The Ring. Ja, der den amerikanske remaken. For en gangs skyld den amerikanske remaken kanskje bedre enn originalen.
Som kanskje originalen litt mer creepy. New Police Story. Masse Police Story-filmer. Derfor den heter New, for den her jo en av de nyeste. Jackie Chan, action. Ja, det var ikke så kult som jeg hadde håpet. Hamilton har ikke sett. Without a Paddle. Den litt sånn rar, for det en litt sånn tullekomedie, men den veldig melankolsk og trist på sine vis. Og så skal det sies at jeg elsker han. Det jo Seth Green, og han Dax Shepard, og han husker jeg. Jo, Matthew Lillard. Jeg elsker han av en eller annen grunn. Han spiller også i Skrik og 13 Ghosts, som jeg nevnte. Meep! I stad. Casino Royale, ok, James Bond. Ja, jeg har aldri vært noen veldig stor James Bond-fan, men jeg synes jo at de nyere James Bond-filmer fornøyelige. Husker ikke Casino Royale, alle de der fra hverandre så veldig, men jeg synes den grei. Sønner, det en norsk film som jeg liker ganske godt. Den litt sånn seriøs, og ja, jeg liker den. Og så har vi Beyond City Limits. Beyond the City Limits, den husker jeg ikke, og har jeg sett den så husker jeg det ikke. Dinwood Friends. Ikke sett. Hva det vi har under her da? Scenes of the Crime eller noe sånt, heller ikke sett. Gudskjelov at jeg slipper å si noe om den. Animatrix. Ja, det jo en samling kortfilmer som skal knytte sammen den lange filmen som heter The Matrix. Noen av dem synes jeg kule. Noen av dem litt sånn, ja, ikke sånn stil som jeg liker og sånn. The Boondock Saints, jeg har aldri hatt noe stort forhold til den, men jeg erkjenner at den den har sine kvaliteter. Notting Hill, en av de få romantiske filmer som jeg faktisk egentlig liker litt, etter andre med den som jeg synes ganske koselig. Action-thrillere. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg har sett noen av de filmer som på den, så den skipper vi lett over. La den rette komme inn jeg prater om, elsker den. Snakes on a Plane, den. Det var en sånn stor greie at alle skulle være sånn her. Åh, har du hørt om det Snakes on a Plane? Åh, fy faen, så dumt da. Og da bare sånn, kødder du med meg? Du må jo forstå at alle skjønner. De er ikke seriøse med den. Den heter Snakes on a Plane. Det skal være crazy, liksom. Hvorfor må folk være så tøyt da? La oss fortsette. Beetlejuice, I love that shit. Det jo Tim Burton. Og Michael Keaton bare helt fantastisk som Beetlejuice. Hvis du ikke har sett den, slapp deg selv i trynet og se den. Black Point. Ja, noen av de som ikke har sett. Sidrusreglene, tror jeg har sett deler av for 1000 år siden, men det ikke nok til at jeg kan uttale meg. Hot Shots derimot, og Hot Shots 2. I love them! Charlie Sheen, han trente seg opp, ikke at du ser det her, men han trente seg opp til å bli ganske bra trent kun til den filmen. Han var en av de første som faktisk gjorde det, og han ser bra ut. Så har vi, ja, Flight of the Living Dead, aka Plain Dead. Vet du hva, jeg liker den her. Jeg har forstått at den regnes som veldig dårlig, men jeg synes den det en av de zombiefilmer jeg liker skikkelig godt. Og så elsker jeg bare to pønntitler. Flight of the Living Dead, Plain Dead. Hva skal du ikke elske, liksom? Og så har vi originale Trond. Trond? Ja, Trond, ja. Ja, det her jo sånn. Det har bare klassiker stemplet all over the place. Jeg synes den underholdende, og jeg forstår at det en stor klassiker. Og så her. Nei, vet du hva? Vi faktisk ferdig. For her har vi en bunke med filmer som ikke filmer. Så, wow, jeg kom igjennom. Men, lucky what I found. Jeg fant visst noen filmer som hadde blitt, ja, borte i dragsuget. En del av dem filmer jeg ikke har sett, for jeg hadde tatt dem med i et annet rom for å se dem en gang i jula. Men så hadde jeg ikke fått sett så mange av dem. Så vi begynner med den som jeg ikke har sett. Den der handler om 11. september. Den visst basert på en Stephen King-film. Ikke sett. Death of a President en film om fiktiv døden av Bush. Latt Bush bli assassinated. Ikke sett. House on Haunted Hill. Ikke sett. Brutal. Ikke sett, tror jeg. Men Mimic, den har jeg sett. Oi, faktisk tilfeldig at den havna rett over Mimic 3. Men uansett, Mimic. Benicio del Toro, hvis jeg ikke husker feil. Ganske gammel. Ja, ikke verst. Mimic 3 derimot, for det nemlig en grunn til at de filmene her ligger sånn. Det for at jeg plukket de ut som noen av de dårligste filmene jeg vet om, eller i min samling i hvert fall. Jeg skal gå gjennom fort nå, men det kommer en video om det. Mimic 3,
grusom oppfølger til den. Utrolig uhorvelig kjedelig. Hjemme alene 4, den har jeg pratet om før. Den veldig dårlig. Silent Scream viser seg at jeg ikke hadde sett gitt. Scarecrow Slayer en av de dårligste filmene ever. Skeleton Man hadde jeg heller ikke sett gitt. Og Scream Bloody Murder. Jeg ganske sikker på at jeg har sett den, men jeg fant den ikke på IMDb. Jeg orket ikke å researche så mye I sted. Devon's Ghost. Utrolig rabbert sett dårlig greier. Hemoglobin, en slags... Jeg tror det var vampyrfilm, det var ikke det, så jeg har heller ikke sett den. The Nun. Ikke å forveksle med den kommende spin-offen til The Conjuring. Veldig dårlig, rett og slett. Blood and Chocolate. Åh, herregud, vampyr. Nei, varulvfilm. Nå varulv en av de kjedeligste sjangerene jeg vet om. Og den så utrolig dårlig og kjedelig. Og Dracula 3000. Som faktisk ikke var den filmen jeg trodde. Det nemlig en annen Dracula-film som egentlig skulle vært I den her bunken over de dårligste. Men uansett, Dracula 3000... Labbudget, det eneste jeg husker Det eneste som har vært å nevne om den at Coolio spiller, eller så, ja Den ikke spesielt bra Så, da var jeg på ordentlig ferdig med den her gjennomgangen min av Trappnyttet Sånn Så, da var jeg faktisk Da var jeg på ordentlig ferdig med den gjennomgangen her av alle mine DVD'er Ja, det ikke alle, for det Jeg har en del I Oslo, det sikkert filmer som ligger gjemt rundt omkring her og der. De spredt litt rundt omkring, jeg har lånt bort en del av dem. Noen av dem vet jeg bare ikke hvor noen har kanskje pakket ned. Så det ikke engang hele samlingen min, men det en stor del av den I hvert fall. Nå jeg ferdig med å gå gjennom den, og det var litt slitsomt. Men, nå en annen video jeg skal lage. Kommenter, abonner, like, dislike. Takk for at du så på, vi prates.